Elias er en gutt ifra Melhus. Født en dag i 1997. Les før han kom ut av magen. En IQ så høy som en sky. Spist alltid flest lefse på juleselskap. Trange skjortene, den ble som regel sprengt. Han ropt mormor, nå er det tomt for kak. Alt vi har opplevd, det godheten vår. Og det spandende der, her vi står. Vår supermann, som RBK Strand. Hva blir ditt nye hjem? Elias, vi heier han frem. Ligner litt på presten fra Farmen. Tor Håvik, var det det han het? Snarlik han Harry Maguire. En kjekk person, det burde vi vil si. Elias kan springe, ja, lenger enn langt. I slett har blitt det sannlige. Med koneska talent han avles frem. Alt vi har opplevd med godgutten vår. Landmark på en stadion på Klepp. Gretes herlige gjeng. Talentene avles i vei. Sprek, sjekk, snill og superkult. Skifotball og maraton. Wow, kjempeglad i pizza. Elias skal opp og...